Ja. Hei og velkommen til Mats og Kristian. I dag har vi 8 lifehacks som vi skal vise til dere. Og det her er faktisk, det her har vi laget helt selv. Så, kos dere. Hei Mats, jeg har kjøpt godteri til gutteturen. Ja. En potet. Ser du ikke at det er potetgull? Hei Mats, jeg har funnet på noe helt sykt smart. Hva da? Ok. Hvis du er på do, så har du glemt å kjøpe dorull. Da kan du jo bare bruke melkerull. Og hvis ikke det virker, så kan du bruke krokanrull. Hei Mats, har du noen gang drømt om å bli litt snillere? Ja. Da kan du jo bruke det beste produktet vi har, nemlig Kinder! Har du lyst til å sparke noe utenom å få kjeft? Du skal kjøre, ja. Prøv kick! Hei, Mats. Har du slått på grillen? Hvordan det? Jeg tenkte vi skulle lage hotdog. Sliter du med at du glemmer nøklene etter du har vært på jobb? Søren, jeg glemmer nøklene! Nøkkelost! Innbruddstyver hadde også elsket nøkkelost. Hei! Sykkelfelt! Flytt bilen din! Jævla tusk! Nå har du kjørt på sykkelen din 2 ganger. Nå har du sparket til sykkelen min, til bilen min 2-3 ganger her. Du angriper meg. Jeg angriper ikke deg, du flyr på bilen min. Du la akkurat hånd på meg, ja. Det er 4. gang du har vært og tatt i bilen min. Du har hånd på meg. Hei, nå tenkte jeg at jeg skulle dra på skytebanen og treffe noen venner.